Hei, hei. Kjenner dere meg igjen, eller? Nei. Ikke? Ok, det er bra. Vet du hvorfor? Nei. Da virket kjønnsoperasjonen. Ja, vi var venner, veninner, for flere år siden, tilbake. Ja, var du venn med begge to? Ja. Ah, ja. Ja, ja. Hvor er det du kommer fra? Det var jeg som bandt dere sammen. Skal vi se, hva sa du? Hvor er det du kommer fra? Jeg kommer fra Åsane. Åsane? Mm. Ja. Hvor var det vi møtte deg da? Nei, det var på den der festen. I hvor? Hvilket sted? Festen på den der lovelignende huset til en i klassen vår. det var ikke en love, men det var en sånn der ganske... Det var en trebygning, og så hadde den fire vegger, og så et tak som så sånn ut. Og så... Hva sa du? Det er mange ting som har... Mange ting som har fire vegger, og... Nei, det er bare hus som har det. Mm. Så der møttes vi. Hva heter du nå da? Nå heter jeg Stine. What? Nei, jeg mener Thomas. Jeg var egentlig lesbe. Lesbisk. Ja, jeg var forelsket der, skjønner du. Ja. Ja, skal vi leke eller? Skal vi gå til Tusenfryd? Ja, vi går dit. Ja, vi går dit. Kan vi ikke krabbe? Kan vi ikke sitte i yogastilling dit? Kan vi ikke meditere oss helt til Tusenfryd? Jo. Bli med meg. Lukk øynene deres. Så teller vi til 1000 veldig sakte. Til 1000? Ja. Du må lukke. Nei. Jeg bare tuller. Vi filmer en sånn der kamera-spøk-ting-greie. Hæ? Vi filmer en... Ja. Filmet? Ja. Ja. Hei! Hei, hvor er han nå? Vent da. Oh, der er han. Der. Hæ? Ding! Mysterious man! Så du bare, du kanskje var ikke helt... Ok. Ja, jeg er jo ikke helt. Men, Do you recognize me? Sorry? Do you recognize me? No. I think in, like, 10 years ago or something, I was your girlfriend. Yeah, I changed gender. Changed